Sì, scoperta di loro che le vengono giù. Come state? Come mitt navn er Thomas Spentz, og det er min glede i kveld på vegne av Pent å invitere til kveldens debatt om journalistikk, roller og etikk. I 2014 så reiste SVTs reporter Fredrik Bettervall og to kolleger til Hellas for å lage en dokumentar om fremveksten av høyrepopulistiske partier. Underveis så møtte de en gruppe desperate syriske menn på flukt fra krig i hjemlandet og fra lokalt fremmedhat i Aten. Tilbudet fra menneskesmuglerne som de møtte var å hoppe fra en høyde ned på taket av lastebiler i fart på vei mot et sted i Europa. I denne gruppen som Underveld og teamet møtte var også 15-årige Abel fra Syria. Abel ba Underveld om å ta ham med seg til Sverige. Det møtet og Abels bønn endret begges liv for alltid. SVT-teamet filmet ikke Abels livsfarlige spann. De tok ham i stedet med seg via tog og bil med falsk pass til Sverige. Underveld og de to kollegene ble dømt for menneskesmugling. Først 2 måneders fengsel. Før Høyesterett til slutt var den betinget dom og bot. Underveld og Abels historie, den gleder, men provoserer også mange. Den reiser spørsmål om journalistens rolle. Hvor slutter journalisten, og hvor begynner mennesket, hvis det er mulig å trekke en slik grense? Forfatteren Karsten Jensen mener at Underveld's dilemma er Europas dilemma. Fordi flyktningene har gått fra å bli betraktet som ofre til å bli en trussel. I boken Kjellermennesker skriver Jensen: det kreves robusthet når vi hvert år må være vitne til at 3-4 Titanic'er går ned i Middelhavet. Særlig når det isfjellet i våre hjerter de har støtt inn i. Vi skal nå vise et vel 20 minutter langt intervju med Underveld. Og deretter skal vi bringe debatten hjem med noen av våre egne journalister, som på oppdrag fra norske seere og brukere har følt på noen av dilemmaene eller lignende dilemmaer som møtet mellom Fredrik og Abed skapte. Da kjører vi intervjuet med Fredrik. Da du dro til Hellas i 2015, hva var formålet med din reportasjereise? Vi skulle gjøre en reportasjeserie om nasjonalismen i Europa. Det skulle vi gjøre fra ulike plasser. Sverige, Grekland, Frankrike, Ungern og så videre. Mm. Vårt syfte var da at försöka spegla nasjonalismen og forstå hvorfor den växer genom att göra ett antal personporträtt på personer som kallar sig nationalister. Bland annat då dottern till ledaren för Gyllene Gryning i Grekland, var därför vi var där. Under arbetet så kände vi också att för att få balans i serien så räcker det inte bara med att porträttera nationalisterna, de som kallar sig nationalister, utan vi vill också göra samma sak, porträttera de som känner sig som måltavlor för nationalismen. Ja. Det var då bland annat flyktingar i flyktingar i Europa i största allmänhet, men flyktingar som kom i kontakt med i Grekland, och det var en homosexuell man i Ungern och så vidare, ett antal personer som upplevde sig utsatta. Okay. Det var grunden. Ja. Hur kom vi i kontakt med flyktingen Abed, och hur kom spörsmålet om att yta bistånd till han upp? Ja, vi var i Aten för att dels intervjua då Gyllene Gryning, men också för att försöka hitta de flyktingar som har kommit till Grekland och försöker söka sig vidare då. Vi hade med oss en tolk som
som talar språket och kommer därifrån och kan höra på dialekten. Den arabiska dialekten var man kommer ifrån. Så vi gick runt på torgen där vi då gissade att de befann sig. Vi hade fått en del tips var flyktingarna befann sig som försökte komma vidare. Och då tolken hörde helt enkelt två som pratade på en dialekt som hon kunde lokalisera till då, Syrien, Damaskus för att vara exakt. Och vi tog kontakt med dem. Och det började med att vi träffade dem och pratade med dem och vi gick och satt oss på en restaurang och pratade och intervjuade de två först. Två vuxna män. Sen sa de vid ett tillfälle då, ja men vill ni följa med oss och träffa våra kompisar? Så gjorde vi det. Dagen efter tror jag det var, vi kom upp till en lägenhet där vi träffade ett antal män och en pojke som då var Abed, han var 15 år. Vi umgicks med dem där i lägenheten, de berättade om sin situation och att de var desperata att försöka ta sig därifrån på olika sätt. De hade varit i Aten en månads tid ungefär och upplevde staden som hotfull, folkfientliga och de kände sig utsatta och försökte på alla sätt ta sig därifrån. Men då hade det blivit ganska svårt att ta sig därifrån. De hade planerat att de skulle gå över gränsen till Makedonien. Det var stängt. Den möjligheten hade stängts. Den ena möjligheten efter de andra stängdes för dem. Det är ju också lite så beroende på hur mycket pengar man har. Har man jättemycket pengar så öppnas det möjligheter. Har man inte så mycket pengar så återstår inte så många möjligheter. Det de skulle göra när vi träffade dem var att resa med en båt över, men det blev de också blåsta på. En del av pengarna tror jag också, men framförallt möjligheten, smugglaren som erbjöd när båten över, då, någon sorts gummibåt, hörde inte av sig. Så det sista de hade att göra som en utväg, det var en smugglare som erbjöd dem att skjutsa dem upp till en hög höjd. Därifrån kunde man hoppa ner på rullande lastbilsflak, lastbilar som skulle ut ur landet. Och smugglarens, det personen tog betalt för då, det var att skjutsa dem dit och sen peka ut då att den här går dit och den här går dit. Och sen var det upp till dem att försöka komma ombord då. Och det lät ju som en helt galen, livsfarlig plan. Mm. Spurte Abed då om att få bli med dere hjem till Sverige? Alltså, när de då började prata om den här planen och de vuxna började liksom, några av de vuxna började hade beslutat sig för att verkligen genomföra den. Så i den situationen där så slänger Arvid ut liksom ett halmstrå som jag först uppfattade som skämt liksom. Så han sa lite halvskrattande att men jag vill hänga med er istället. Och jag på samma sätt försökte liksom skoja bort det då. Ungefär som att ja men visst, men vi ska inte åka som nej, vi har flygbiljetter, vi ska flyga därifrån och så vidare. Men han släppte inte det utan återkom till det där. Ja, jag kan ju följa med och jag kan väl vara, se ut som tolkens släkting eller vad som helst. Och det jag märkte då var att de argument som jag la fram, som jag tyckte var kloka och vettiga, att vi är journalister, vi gör vårt jobb, ni får klara er, fäste inte. Kanske inte i honom, men framförallt inte i mig. Det kändes som att mina kloka åsikter där, som jag tyckte jag la fram, att jag tyckte det kändes ihåligt. Att, alltså så här, jag försökte avfärda det och säga då, för det första att bara ta in det han frågade mig om och sen så och sen förklara hur vilka vi var, hur vi rätte. Men det som då
hände var att det inte riktigt tog fäste i mig. Det var som att, att det jag la upp som argument var ihåligt. Därför att jag insåg mer och mer när han frågade att ja, får han inte följa med oss? Då återstår det då för honom att hoppa ner på det här lastbilsflocket. Och om visst vuxna kan göra det kanske, de har en annan fysisk förmåga, de har framförallt en förmåga att avgöra själva som myndighet som de är. Men det här är en 15-åring som då dessutom ser ut som 13, han var ganska liten till växten, ska han göra det? Och vad kommer då att hända? Och om han inte klarar det, vad kommer då hända med oss? Kommer jag kunna då glömma det här och tänka att ja, det där var hans beslut, det hade ingenting med mig att göra? När jag visste att de enda som kunde förändra den situationen, det var vi tre, så teamet. Det där hade jag inte varit med om tidigare. Jag har korrespondent i Kina. Jag har träffat många människor i nödsituationer, men det har alltid funnits andra runt omkring. Här plötsligt så var det de enda som kunde förändra situationen var oss, var vi tre. Och då insåg jag plötsligt att oavsett vad jag kommer att landa med i försvar här, oavsett vad jag säger, så kommer jag få bära med mig den här frågan. Jag kommer att minnas hans fråga och vad jag svarade. Och då plötsligt slutade det liksom, då blev det för mig något större än bara vad ska jag göra rätt eller fel som journalist. Då började det plötsligt handla om okej, vad är jag beredd att göra som människa? Vilket pris är jag beredd att betala? Mm. Och då blev det på ett sätt enklare helt plötsligt. De här orostankarna, hur ska det gå, allt det här runt omkring blev plötsligt mindre viktigt. Och jag började lyssna på vad ska jag göra för att ta mig ur och må bra av det här som en människa. Mm. Konsulterade du då din redaktör hemma? Nej, det gjorde jag inte. Det jag gjorde var sen när jag hade landat i det här, att det här är det enda jag kan göra för att stå upp för mig själv. Vad sen pratade med mina två kollegor, hur kände de? De kände likadant. Då bestämde vi oss för att ja, vi får se vad vi kan hjälpa. Vi lovade bara att vi ska försöka göra vad vi kan utan att veta vad som går och vad som inte går. I det, när vi började undersöka det, så bestämde jag mig för att inte konsultera mina redaktörer där hemma. För att jag kände att det här vill jag förklara öga mot öga, det här vill jag förklara hur vi hamnade i. Och jag vill inte ha någon som dels kanske inte tyckte som jag eller som missförstod situationen och då sa nej, gör inte det, för jag hade ändå varit tvungen att göra det. Så som jag kände nu, och då skulle jag dessutom få ha en chef som jag visste var emot mig. Så därigenom valde vi att hålla redaktören utanför. Och hvordan fick dere tatt med arbeid till Sverige? Ja, det var ju ett senare bekymmer då, för var det en sak att säga att detta kändes rätt, att vi skulle försöka, och sen en helt annan sak att försöka omsätta det där i praktik. Så vi undersökte väl då saken och insåg att det här har vi redan gjort till största delen. Men, och mycket av det de var beredda att göra var inte vi beredda att göra. Så det som återstod till sist som vi kunde erbjuda, det var att resa som vanliga turister. Vad kände du när du kom till Sverige? Anledningen att han skulle komma till Sverige var ju för att han hade en farbror och en kusin här. Så att på vägen genom Europa då så tog vi kontakt med hans farbror och kusin.
Så sen när vi kom till Malmö så, så kom kusinen och mötte upp. Och sen så reste de vidare till Stockholm då, där de, ja, de bodde i utkanten av Stockholm då. Så från Malmö så reste han vidare upp med kusinen. Sen höll vi kontakten då. Det blev ju så att säga det hans familj där. Mm. Och det var därför han ville dit. Först så hade han en tanke om att åka till Österrike för att hans bror var där, men tillsammans med farbrodern och kusinen och så här, alltså familjen, han pratade med sin familj, så beslutade han att han skulle ta sig till sin farbror där. Så det var ju så att säga hans familj som mötte upp där i Sverige. Och sen sökte de asyl direkt när de kom dit där, och efter, jag tror det tog en månad kanske, på sin, ungefär på sin höjd, så hade han ju permanent uppehållstillstånd. Så det var ju aldrig någon snack om att han inte fick stanna i Sverige, utan han var ju en prioriterad grupp och är det också. Han var ensamkommande från Syrien. Mm. Så sen började han i skolan. Vad sa du? Tog dere ansvar overfor han for hans videre liv, eller var deres ansvar å hjelpe han til Sverige? Alltså, han hade en familj i Sverige. Det kände vi att det var dem han skulle vara hos. Allting annat hade känts onaturligt. Det han bad oss om, det var ju att slippa hoppa ner från där rullande lastbilflaket. Och det vi kände att vi kunde ställa upp med. Sen, när det händer någonting sånt här, så blir man ju, varken man vill eller ej, sammankopplade känslomässigt. Så det är klart att jag känner ett starkt band till honom och har hållit kontakten. Men vi bor inte på samma ort och så vidare. Och nu för tiden har han sina föräldrar där, så att jag känner att det ansvaret för honom, nu är han myndig, men ansvaret fram tills han var myndig låg på hans familj. Hvordan vurderer du i dag dine handlinger? Du har vært gjennom en rettsprosess, og du er faktisk dømt for menneskesmugling i Sverige. Hvordan ser du på ditt valg den gang i dag? Rättsprocessen har inte förändrat min känsla inför vad vi gjorde. Tvärtom, så genom den här rättsprocessen så har hela tiden det varit en styrka och en tillgång att jag kunde känna vad vi kände i lägenheten där och veta varför vi var tvungna att försöka hjälpa honom. Sen tycker jag ju då att rättsprocessen har varit lång och komplicerad, och jag delar ju inte slutsatsen. Utifrån det juridiska underlaget som finns så kan man verkligen ifrågasätta slutsatsen. Men jag är ju part i målet, så att... Men som journalist, den journalistiske professionen er jo at vi skal observere, rapportere, mer enn å aktivere, som den gyldne regel. Mm. Hva sier du til de som vil si at det var uprofesjonelt at du gikk ut av rollen som SVT-reporter med å hjelpe arbeidet til Sverige? Mm. Jeg tenker at det er at gjøre det lite for enkelt for seg. För att bara helt säga att vi objektivt ska rapportera utan att interagera, då tycker inte jag man har tänkt igenom riktigt komplexiteten i vårt jobb. Jag tycker också det är en bra princip att vi ska påverka skeendet så lite som möjligt. Och drömmen som vi alla har är liksom någon sorts flugan på väggen. Men nu är vi inte flugan på väggen. Och bara det faktum att vi kliver in någonstans påverkar händelsen. Och då är nästa steg då, ja, hur ska man förhålla sig till det? Man kan försöka då luta sig tillbaka mot de här reglerna vi har, att vi bara ska rapportera, inte interagera. Men vad händer? Men stänger vi av alla känslor då? Det gör vi inte, vi är fortfarande människor. Vi tar ju fortfarande in det vi ser. Och någonstans så funkar det inte att bara säga att jag, nu är jag reporter, jag är inte människa.
Jag tror varken jag eller någon annan kan dela på det där. Och ibland, som i det här läget, så krockar de där två figurerna. Och då måste man välja. Det var det som hände för mig. Och man kan ta ett annat exempel. Tänk att vi på nära att vi skulle liksom fått följa med honom på den här båten då, som de hade hoppat på, gummibåten. Bara för tanken skulle att vi hade suttit med där och han hade trillat över bord. Skulle jag då inte sträcka mig efter honom? Enligt då vårat förhållningssätt så skulle jag inte det, utan då skulle jag ju bara titta på och filma. Mm. Men det tror jag ju alla skulle säga är omänskligt. Både att dålsätta sig på det sättet, och jag undrar om tittarna verkligen vill ha det så. Vi är väl någonstans ändå i tittarnas, lyssnarnas och läsarnas tjänst. Vill de ha reportrar som är så avskalade att de har slutat vara medmänniskor? Det undrar jag. Och sen vad som också har, som jag har tänkt mycket på i efterhand, är att vi pratar lite för lite om vad som händer med oss, oavsett om vi väljer att agera eller bara observera, så händer det massa med oss som människor, och vilket pris är vi beredda att betala, hur mycket är vi beredda att gå sönder för att stålsätta oss i vårt jobb. Är det professionellt, och vad blir det kvar av oss efteråt? Mm. Blir vi då professionella om vi blir mer och mer emotionellt avstängda för att klara av det? Men hur reagerade din arbetsgivare SVT på handlingen? Min närmaste chef, den jag inte ringde då, det var ju projektledaren. När vi kom hem så kallade vi till ett möte, och då satte vi oss och berättade vad det var som hade hänt. Och då tog han bara in det här och så sa han att jag har ingen aning om vad som händer med den här serien eller vad vi kan göra eller inte göra, men jag hoppas att jag hade gjort samma sak. Ja. Vilka konsekvenser eller lärdomar har din och dina kollegors hjälp till arbetet fått för svensk journalistik och debatt om vårt samhällsområde? Jag kan inte riktigt svara på om det på något sätt har påverkat svensk journalistik. Till syvende och sist så är det en händelse bland många. Vi lever alla i en tid där public service blir ifrågasatt. Det har blivit både före och efter den här händelsen. Vi är ju ett led i också att, eller jag kanske, ibland blir ett då föremål för att peka på att public service inte är objektivt och så vidare. Så på det sättet så har ju både jag och händelsen använts i. Jag tror inte att det har påverkat journalistiken i stort. Däremot så har detta som vi pratar om nu har ju pratats ganska mycket om i Sverige. Då. Mm. Och det är ju bra. Det är en bra diskussion som är värd att pratas mer om. För det är ju ett svårt jobb vi har. Mm. Det sista spörsmålet, Fredrik. Med din erfaring från denna mycket speciella saken, og Karsten Jensen har jo skrevet mye og pent om deg i boken Kjellermenneske. Det var der jeg leste første gang. Ja. Hvilket råd vil du gi til andre journalister som kommer opp i dilemma, profesjonell, kanskje en førstestein, og ikke deltar i, ikke gå inn i virkeligheten, versus å være journalist, men av og til også velge det menneske i seg foran den såkalt uavhengige journalistrollen? Lyssna på dig själv. Ha kontakt med dig själv.
det är bara du som vet vad som är det rätta valet för dig i just den stunden. Och du har aldrig ångrat? Nej. Har også reist i mange, mange områder med i konflikt. Vi begynner med deg, Sissel. Hva synes du om Fredrik Dønnevanns handling? Får en virkelighet til å tenke. Er du lyden? Ja, det er det. Ja, det er det. Alle må nærmere mikrofon. Ok, sånn ja. Og når jeg hører at denne Abid, jeg heter Abid, denne gutten, Abid, ja, at han hadde familie i Sverige, så er det mye lettere å skjønne at Fredrik tok han med, for at da er det noen som står på den andre siden. Fordi jeg trodde, jeg har ikke hørt om dette i detalj før nå, men jeg trodde at han bare tok med seg denne unge gutten til Sverige, og at det ikke var noen plan der. Når han har en familie, så er det mye lettere. Det er det ene, og det andre er at du står der, og så har du et menneske foran deg som ikke er statistikk, men som er et levende menneske, som hvis han ikke får hjelp av denne Fredrik, så kan det jo hende at det går riktig dårlig med han, og så skal da journalisten tenke på, her kunne jeg gjort en forskjell, og så gjorde jeg det ikke. De to tingene er det som festet seg mest når jeg hørte på dette. Det gjør veldig inntrykk. Det gjør virkelig inntrykk. For det er så mange vi treffer som er ute som selvfølgelig vil ha hjelp. Men når du står overfor en tenåring som ber deg direkte, så får du virkelig møte deg selv, altså hvilke verdier du står for sentrum, hva du skal gjøre. Harald, du har en godt menneske, men en dårlig journalist? Nei, det første som slo meg er vel at han har en iboende humanisme i seg. Og det tror jeg er veldig viktig, at vi som er ute og gjør disse jobbene, møter disse menneskene, faktisk har. Det er nesten for meg en helt nødvendig egenskap. Å ha en iboende humanisme og en medmenneskelighet, rett og slett. Og samtidig så er han jo veldig reflektert i forhold til det han har gjort, og står for det han har gjort. Samtidig så skal vi være klare over at ja, det er en belastning å dekke disse konfliktene, disse nødsituasjonene. Og for oss så samler det seg opp en del mental bagasje i den sammenhengen. Og der tror jeg en viktig egenskap er å kunne kompartmentalisere de inntrykkene. Og rett og slett ha en egenskap til å legge tingene litt til side, for at det skal være mulig å ha et relativt normalt liv her hjemme. Det jeg også bet meg litt fast i er jo hans argumentasjon går jo litt på rett og slett hvordan skal han selv kunne se seg selv i speilet. Han gjør jo dette delvis for sin egen del i tillegg til denne gutten. Hvilket også er en god egenskap, men der for meg så har han trådd over en grense, rett og slett, i forhold til det han gjorde. Selv om jeg ofte har hatt lyst til å gjøre det samme selv, i samme situasjon. Trådd over en grense, altså på feil side? Ja,
Blant annet fordi med tanke på det ansvaret han har påtatt seg. Han sa jo at de først kontaktet familien etter at gutten var kommet til bilen. Etter at de faktisk hadde tatt avgjørelsen og ta han med til Sverige. Først da tok de kontakt med familien. Så det hadde ingen garantier for at den familien faktisk befant seg i Sverige, sannsynligvis, på et tidligere tidspunkt. Og samtidig så er det er viktig for oss journalister å holde oss, for å være helt ærlig, innenfor lovverket. Både i eget land og i forhold til de landene vi arbeider i. Det er på mange måter den eneste beskyttelsen vi har i nød og konfliktsituasjoner. Og tror vi over de grensene, når det ikke er absolutt livsnødvendig, livreddende nærmest, så for meg så har man da trådd over en grense. Asle, du er både journalist og sjef arbeidsgiver. Nå spør jeg som journalist først. Hva er din reaksjon på det vi har sett? Jeg ser noe som begge dere to at det var sterkt å høre. Men jeg er enig med Harald at han trår over en grense ved å bryte loven. Da. Og jeg forstår på en måte forklaringen hans på hvorfor han følte at det var viktig. Og jeg tror at hvis han hadde ringt meg, og jeg var sjefen hans, så tror jeg at vi hadde diskutert oss, eller i hvert fall hadde forsøkt å diskutere oss frem til en annen løsning enn at han skulle ta med seg dette barnet hjem til Sverige. Så handler det litt om når vi vekker vanskelige, altså krig eller konflikt eller nød, så er det jo, så plutselig var denne flyktningkrisen som kom, var plutselig veldig annerledes å dekke. Det var erfarne krigsreportere som både TV2 og alle andre mediehus som plutselig var utenfor et risiko. Det var ikke en risikoområde å dekke denne flyktningkrisen, men det var det føltes utrolig tungt for mange, og veldig mange fikk dårlig samvittighet der de kom hjem og før de dro på neste tur. Og vi har ofte sånn debrief-samtale, eller vi har obligatorisk samtale etter en risikotur. Mens jeg opplevde i den dekningen av flyktningkrisen, så var det veldig viktig å snakke mye. Både før man skulle på tur og etter at man kom hjem, fordi at det var en stor påkjenning, og det forstår jeg. Dere som har vært ute i felt og møtt mange mennesker i ulike nødsituasjoner, kan nevne at Harald var blant annet på Hotel Serena i Kabul, da de fatale skuddene ble fyrt av, og vår kollega Karsten Thomassen døde. Sist også premieren. Hvordan har dere opplevd noe nær det dilemma som Fredrik beskriver han for med levende mennesker? Jeg har jo ofte truffet folk som har bedt om hjelp, men ikke så konkret som dette eksempelet. Og det er jo mange som sier, hvordan kan jeg komme? Det treffer jeg hele tiden, folk som sier, hvordan kan jeg komme til Norge, og hvordan kan du hjelpe meg? Og sånn, det er mer folk du treffer som har gitt opp sine egne land, for eksempel i Irak nå, hvor ingen egentlig tror på fremtiden. Men det er et eksempel jeg tenker på veldig ofte, og det var under den første Gaza-krigen jeg dekket, hvor den israelske herren da bombet huset til fiksa min, Rar, og bare grusla alle husene i familien hans. Og så ødela de, kjørte over med noen tanks, taxien hans, som var arbeidsbrødet hans også, som var inntektsgrunnlaget for hele storfamilien, da, 55 mennesker. Og så laget vi en sak om det til TV, og med en gang den hadde gått på lufta, så begynte folk å ringe meg, fordi de ville gi penger. Og det var et ektepar som ville gi 250.000, og det er jo vanvittig mye penger i Gaza. Og så fikk Dagsrevy-sjefen nyss om det, da, som da var Jon Gelius, og han sa at du får ikke lov til å samle inn penger til fiksen din. Og jeg tenkte, ja, men her er det penger, og han har ingenting. Og hvis han ikke har noe, så for det første kan jo ikke han jobbe, og han kan ikke jobbe for NRK. Men det var mer enn det at her er det masse penger, og så skal da min sjef si at du får ikke lov til å hjelpe noen som har mistet absolutt alt, og dette gjaldt jo, det gjaldt jo 50-60 mennesker. Men vi løste det sånn at det var en annen i NRK som samlet inn pengene, og så greide vi å få hjulpet han, så med NRK og tysk TV-kanal, så fikk han både bil og hus og kunne fortsette å jobbe. Men det var en sånn
Og dette dreide seg jo ikke om at noen skulle smugles ut, eller vi gjorde jo ikke noe ulovlig, men det var det at her var det en mulighet til å hjelpe, og jeg har jo masse kontakter, og kunne hjelpe lett, og hvis vi da ikke skulle gjøre det, det ville bli helt feil for meg, helt feil, for vi er så rike i forhold til de vi treffer ute, så rike. Og det er nettopp det du snakker om, dårlig samvittighet. Jeg går med dårlig samvittighet hele tiden, absolutt hele tiden. Og i begynnelsen da jeg kom til Istanbul, jeg har jo stor leilighet i Istanbul, jeg bor alene der, og så lå det syrer og sov ute i parkene rundt der. Og jeg tenkte at jeg burde jo invitere inn alle sammen. Men hvis jeg gjør om NRKs leilighet til flyktninger, så har jeg også et problem. For det jeg ofte tenker på, det er at, som Annette Thomasen sa en gang da hun startet nå, så at det er verre å få en venn som du mister, enn kanskje ikke få en venn. Altså det er noe med at hvis du begynner å hjelpe noen, så må du følge opp. Og hvis du bringer noen til Norge for eksempel, så har du et ansvar og du må følge opp. Og den biten der synes jeg er litt vanskelig. Harald, har du vært over på lignende? Jeg får jo hele tiden de samme spørsmålene som det Sissel får, om hvordan kan jeg komme meg til Norge? Kan dere hjelpe meg med å komme til Norge uten at situasjonen har vært så spesiell som i tilfelle med Fredrik? Men det jeg bare vil si i forhold til det Sissel fortalte nå om fikseren i Gaza, så er jeg veldig glad for at NRK faktisk fikk hjulpet ham på en eller annen måte, for de bruker hele tiden lokale hjelpere som aldri får noe kredit i spaltene, og som vi tar med inn i risikoområder. Det betyr at vår arbeidsgiver, selv om vi ikke har kontrakter eller lignende med det, med de har et form for moralsk ansvar, også for de. Jeg tar for eksempel alltid med det samme sikkerhetsutstyret til både sjåfør og fikser, som det vi selv bærer. Så det blir en litt spesiell situasjon. Men jeg har jo vært i situasjoner der jeg har lagt ned kameraet. Serena Hotel nevnte du. I det jeg runder et hjørne i resepsjonen, i det skytingen pågår, så ser jeg bare en hardt skadet person ligge der. Og da er man på en måte committed når du har sett det. Så lenge du har en iboende humanisme, som jeg sa i sted, som jeg tror er veldig viktig at de som er ute faktisk har. Og situasjonen ble jo følelsesmessig ikke noe lettere når vi etter en stund så at det faktisk var Karsten Thomassen. Det samme i Gaza i 2014. Jeg sto i en stand-up utenfor hotellet nede ved kyststripa. Et område vi ser på som relativt trygt i disse konfliktene. Fordi noe av det siste Israel jo ønsker er å skade eller å drepe utenlandske journalister. Ikke fordi våre liv er mer verdt enn palestinernes, men fordi det ville vært høyst ubehagelig på den diplomatiske arena. Og to raketter slår ned på stranden. Og jeg får høre at det er sårede på hotellet rett over gaten. Der mange av mine journalistkolleger og venner bor. Så jeg tar meg ut på den terrassen helt tørt i munnen, og det jeg husker og fortsatt føler litt på er den dårlige samvittigheten jeg har for den lettelsen jeg følte når jeg så at alle mine venner var ok, mens det samtidig lå to gutter såret på den terrassen, to unge palestinske gutter. Og da er det bare å legge fra seg kameraene og gjøre det man kan for å hjelpe de som er såret i en sånn situasjon. Ja, det er et par av de tilfellene jeg har vært borti der jeg faktisk har lagt ned kamera og gjort noe. Du bare legger ikke et bilde og så løper, det er et kamera bort og rett for å hjelpe. Aslaug, har du lignende, du eller dine mener? Jeg synes jo det er helt riktig også, altså når du ser at noen trenger litt nødvendig hjelp, så er det jo det som er viktig. Og redde og prøve å hjelpe der og da. Nå er det jo
Jeg vet ikke, hvis vi skal tilbake til flyktningkrisen, så er det jo en sånn rapport som INSI har gjort, og jeg intervjuet veldig mange amerikanske og europeiske journalister om hvordan de opplevde det, og det var jo akkurat det med dårlig samvittighet, som de fleste rapporterte om at de hadde fått etter å ha dekket flyktningkrisen, og det var også det var dårlig samvittighet for at de hjalp for lite, men også at de hadde hjulpet. Det synes jeg var litt interessant da, fordi at det på en måte skulle gå på bekostning av journalistroll eller menneskeroll. Men vi hadde mange diskusjoner på det. Det er jo noe med en journalist med et stort hjerte, er jo noe vi ønsker. Da vil du formidle sakene bedre. Mm. Jeg forstod det rett i sted, Sissel, at du ville valgt som Fredrik og gjort det du kunne for å ta ABD. Jeg tror jeg hadde gjort det. Jeg har i løpet av de årene jeg har jobbet i Midtøsten, så har jeg hjulpet flere, men ikke på den måten, men det er mer penger til utdannelse og mer hvis det er folk som jeg ser virkelig, ikke sant, det nytter å hjelpe dem, fordi at de har et veldig sterkt engasjement for å komme ut av flyktninger. Sabra er Shatila-leiren for eksempel, og jeg har så god råd i forhold til dem. At hvis jeg sender $1,000, så merker ikke jeg det. Men for dem betyr det veldig mye. Men det er jo en helt annen måte å hjelpe på. Men jeg tror at det letter litt på min egen samvittighet. At jeg kan gjøre noe for noen. For det når det går rundt i disse flyktningleirene i Syria og Irak nå, det er så mange flyktningleirer der. Og noen er veldig fine der hvor jesidiene bor, det er sånn five-star flyktning der, det er veldig fint, mens der hvor IS-folkene bor er det forferdelige forhold. Og der, du blir helt overveldet, for du aner ikke liksom, hva du kan gjøre, eller hvem du kan hjelpe, eller, og så skal du jo ikke hjelpe, du skal jo rapportere. Men noen ganger så tror jo folk at vi er fra sånne hjelpeorganisasjoner, så de kommer og spør om mat og... Men jeg tror at etter at man har besøkt mange flyktninglærere, så bare kan man ikke klage lenger over noen ting. Så kom jeg hjem til Norge og føler at jeg er helt som La La Land, som bomullsdottland. Hvor det er alt er innehyllet i sånn rosa bomull. Jeg føler ofte at det virkelige livet er der ute. Og at, jeg tenker ofte på det når jeg har jobbet mye i Gaza. At jeg burde skaffet meg en skikkelig jobb. Altså jobbet med UNRWA, jobbet med FN, som er stort i Gaza, for å gjøre noe ordentlig for folk. Noe som manner, i stedet for å bare gå rundt og lage rapporter som ikke endrer noen ting. Og, i Gaza så tenkte jeg veldig ofte på om jeg hadde riktig jobb, rett og slett. Jeg følger opp etterpå med om bare å lage rapporter som ikke endrer noen ting. Men Aslaug, du er jo også sjef, arbeidsgiver. Du har ansvar for medarbeidere som er ute, og du har ansvar for bedriftens troverdighet og integritet. Hvordan ville du ha lært hvis Paul T. Jørgensen eller Fredrik Gessig sa at jeg står her med en liten baby eller noe? Og, ja, du skjønner spørsmålet. Kan vi få lov å... Hvis de var allerede kommet til Norge, men... Nei, jeg står ute i felt. Jeg tror kanskje jeg hadde prøvd å reise ned fortest mulig og møtt dem. Og vi har hatt en samtale der og da. Han prøvde å fått orden på det. Det er jo vanskelig, men jeg tenker det er jo, jeg tror som sagt det der med å ha gode samtaler i forkant av en reise du vet kan være litt emosjonelt tøff da. Det tror jeg er viktig at man, alle som reporter, og det gjør nok alle som jobber mye i felt, setter seg godt inn i og forbereder seg på hva man kan møte. Og at man da også har tenkt gjennom hvordan man vil reagere i ulike situasjoner. Det er en del av egentlig hele sikkerhetsopplæringen til alle utenriksjournalister i felt. Og jeg tenker at jeg hadde blitt veldig overrasket hvis noen av mine hadde ringt og sagt det. Altså. Men du sa få orden på mennesker som var i nød, eller på reporteren din som det har klikket? Nei, det var ikke sånn det ble. Prøve å hjelpe på en annen måte enn å bryte loven og ta med dette barnet hjem da. Jeg vet ikke hvordan vi skulle klart det, men prøvde i hvert fall. Men noe jeg har merket i dette intervjuet med Fredrik, det var jo nettopp at han ikke ringte til sjefen sin. Mm. Fordi at det er han som står der foran denne gutten. Ja, det er han som ser at dette er et menneske. Og for sjefen så vil det bare være en eller annen flyktninggutt, ikke sant? Her er det et problem. Mens han ser et menneske,
Så jeg skjønner godt at han ikke ringte. Ja, det gjør. Men jeg tenker jo vi som journalister også, at det at vi reiser ned for å dekke en eller annen hendelse eller en krise, er jo for å gjøre folk og verden oppmerksom på at det er en krise. Og det må vi noen ganger trøste oss med, at det er vår måte å hjelpe på da. At vi kan få verden til å våkne. Men hvis din reporter X sto på Oslo S og sa at jeg har fotoutstyret med, men jeg er også et menneske, hva ville konsekvensene vært? Jeg tror bare jeg ville rådet reporteren til å si fra til politiet, tror jeg. Hva som har skjedd. Men ville du fått noen konsekvenser på arbeidsforhold? Nei, det tror jeg ikke. Det er viktig å være støttende og snakke gjennom det. Det var interessant. Så hvis du begynner i TV 2, så kan du ikke. Det er ikke så. Det er ikke så. Nei, men som jeg sa, jeg hadde blitt overrasket hvis det hadde skjedd. Ja, det er noe med at du skal kjenne folkene godt også. Det er viktig. Altså, kjenne de som du er sjef for, og kjenne de godt, det er veldig viktig. Altså. Ja. Harald, vil du si at Fredrik var ikke godt nok forberedt til å dra ned og møte de mange menneskene som han burde visst han ville møte? Ja, det er vel nesten vanskelig å svare på. Men som jeg sa i sted, så for meg så har han gått over en grense. Gått over på litt feil side i den sammenhengen. Og jeg tror det er viktig å være så sikker på seg selv og det arbeidet man har som fotograf eller reporter, at man faktisk vet at det er det vi er der for, det er det vi kan gjøre for å hjelpe. Men av og til så kan du føle deg så totalt maktesløs at du ikke vet hvor du skal gjøre av deg. Sultkatastrofen i Sør-Sudan i 1998, 10.000 som døde av sult. Jeg var ved et ernæringssenter som Leger Uten Grenser hadde satt opp. Sudan er jo like stort som hele Vest-Europa. Så vi chartret et eget fly sammen med et par andre internasjonale organisasjoner. Fløy inn, og jeg går rundt og prøver å få en oversikt, og i det jeg kommer inn i en liten stråhytte, så sitter en mor med et helt utmakret barn på fanget. 18 måneder gammel en Manon. Og han trekker da sitt siste sukk og dør mens jeg fotograferer. Og det er vanskelig å forholde seg til. Og situasjonen var så ille at hjelpearbeiderne måtte velge mellom de som hadde en mulighet, som kunne få næring intravenøst, og de som bare måtte ligge og dø foran tomme matskåler. Fordi døden hadde festet, eller sulten hadde festet sitt dødelige grep i de. Men når vi da kommer tilbake til Kenya og sender denne reportasjen hjem, dette her var jo før nettet, så en femsiders reportasje i VG, den slo ganske hardt den gangen. Så fører det til at for det første er det andre medier som griper tak i det og intervjuer oss mens vi er der nede. Men det førte til at de fem store norske hjelpeorganisasjonene gikk sammen og åpnet et felles bankkontonummer for å samle inn penger til denne regionen. Det er vel det eneste konkrete, helt konkrete tilfellet der jeg vet at bildene mine faktisk har gjort en forskjell. Og det er noe jeg tar med meg den dag i dag, og som jeg tenker over ofte, og som jeg er utrolig takknemlig for. Og det er vel det vi kanskje skal ha i bakhodet, og bare for å nevne det, altså den prisen jeg har fått som jeg er mest stolt av, det er Røde Kors-prisen. For det er ikke en pris for bildene som sånn, det er en pris for humanitært arbeid. Og for meg var ikke det bare en anerkjennelse av meg selv, men en anerkjennelse for alle journalister som jobber i disse områdene. Den anerkjennelsen at det vi faktisk gjør er
kan regne som et humanitært arbeid i seg selv. Og det skal vi aldri glemme når vi drar ut. Om en liten stund så skal vi absolutt åpne for spørsmål eller kommentarer. Det siste Harald sa nå, så må vi tilbake til det du sa i sted, Sissi, som var vel kanskje et lite anfall av tristhet når du sa enn å bare lage reportasjer som ikke betyr noen ting, fordi så har vi det vel ikke over både ditt og kollegas arbeid. Det har betydning. Nei, jeg tenker, altså om det så tenker jeg mest på Gaza, hvor også Harald har jobbet mye, men det er fordi i Gaza så er jo problemet politisk. Og jeg tenkte at jeg lager reportasje etter reportasje etter reportasje, og det hjelper ingenting. Fordi at problemet må løses politisk, og det er ingen politisk vilje, og så blir det bare verre og verre i Gaza. Og det er helt fortvilende, og da tenkte jeg at det var bedre å jobbe med FN enn å jobbe som journalist. Men andre ting har det jo... altså, fjernsyn slår jo også veldig hardt. Og... Jeg vet ikke, det er noen saker som jeg vet ikke om jeg har endret noe som helst noen gang, men jeg tror at en sak som jeg hadde, den siste saken før påske, om hvordan små jesidi-jenter på 5 og 6 år selges på nettet av IS-krigere, hvor vi hadde både videoer av de små jentene og opptak av disse IS-folkene som tilbyr, nå har jo prisen gått ned, og nå er den bare på 5000 per stykke. Men dette har virkelig, akkurat som noe døde inni meg mens jeg satt og jobbet med dette, for vi traff jo mange av de små jentene som er blitt reddet nå da. Men denne handelen foregår jo fremdeles, og jeg skulle ønske at det var mer oppmerksomhet om det. Vi hører jo veldig mye om disse IS-kongene, som de kalles, og IS-barn selvfølgelig, som er en viktig sak. Men jeg har vært veldig opptatt av jesidiene, etter at jeg ble litt kjent med dem, fordi jeg virkelig... Det minner meg mye nesten om holocaust, altså et folk som er forsøkt utryddet. Og jeg skulle ønske at de reportasjene kunne bety noe, men jeg vet ikke om det betyr noe. Jeg tror at da den reportasjen gikk, da, som jeg synes var veldig viktig, som jeg har jobbet mye med, så var folk på vei til Påskefjellet og var mer opptatt av om de skulle bruke felleski eller skiferklister. Det er sånn, det føles sånn av og til. Jeg tror man blir bombardert av så mye saker på nettet og i aviser og på TV, og av og til så kan stilsbilder være sterkere, og jeg husker fremdeles det veldig, veldig sterke og flotte bildet som Harald tok, hva er det sier når du gjør med, som holder barnet sitt med to proteser, to sånn, det, stilsbilder sitter ofte lenger i minnet, tror jeg. Fredrik snakker også om at det er seerne, leserne, tjentene, journalister som er så tøffe at de ikke blir påvirket av de mennesker de ser på i møte, og underforstått at man må lytte til sin indre stemme, sier han også. Er det en fare? Er det slik at i de krevende jobbene som dere har, og er det slik at journalister i krig og konflikt står i fare for å bli mistet av sin menneskelighet? Er dette en kamp der man fører med det selv? Jeg tror at det er, altså jeg tror jeg blir mer og mer ydmyk med årene, samtidig som jeg blir mer herdet også. For jeg tenker veldig ofte at nå har vi en jobb å gjøre, vi har deadline, vi må få de og de oppgavene. Og så, jeg merket nå når jeg jobbet med denne saken om menneskehandel med små jesidi-jenter, at jeg var veldig opptatt av å få opptakene på plass. Og så var vi jo med en jesidi-mann som kjøper fri jesidi-jenter, og han forhandler med IS-folk, og vi hørte denne forhandlingen om pris. Og det er jo et sånt kjøttmarked som ikke er til å tro. Men da tenkte jeg bare at er lydnivået riktig? Har vi godt nok utsnitt? Men så etter at jeg satte meg ned og skulle begynne å lage redigeringsplaner, så synker det mer og mer inn at dette er slavehandel og menneskehandel. Det foregår akkurat nå. Det foregår nå. Og jeg tror også at etter at jeg var ferdig med å redigere, så ble jeg forferdelig, forferdelig lei meg. For det var akkurat som hele, jeg satt og redigerte i 2 uker, at jeg holdt
gråten tilbake hele tiden, og så begynte jeg å grine. Men den forrige gangen det skjedde, det var under Gaza-krigen, der vi var begge to 2014. For da kom jeg inn på et sykehus, Shifa-sykehuset, inn i et rom hvor det lå fire jenter, og de var vel rundt 5, 6, 7 år da, og de var lemlestet, og de hadde blitt utsatt for angrep. Og vi filmet og gjorde og grinet, for jeg synes det var ut, for den dagen du ikke føler noe, så må det på en måte pakke sammen, altså. Da kan, jeg mener at da kan du ikke være journalist. Jeg tror det er viktig å av og til grine for å reagere, for hvis du aldri reagerer, så tror jeg det er noe galt med. Men du må også, jeg tror at du blir en mye bedre journalist av å engasjere deg i folks skjebner. Det er jo det vi skal gjøre. Ja, helt enig. Vi har en sånn historie med en kollega, Ben Kjærstad, som møtte en brannskadd jente i Aleppo. Hun var far, og hun er jo på en måte en av veldig mange brannskadde barn i Syria. Og vi var litt sånn usikre på om vi skulle lage reportasje på henne, men vi gjorde det. Og jeg er veldig glad for at vi gjorde det. For det førte jo til en sånn innsamlingsaksjon på Facebook i Norge, og de skulle hjelpe henne. Og det er derfor liksom noen ganger de der små konsekvenssakene vi klarer å få til av utenriksjournalistikken. Og nå er hun på et sykehus i Roma for å få behandling. Og det beste er at leger fra Roma skal ned til Syria for å hjelpe leger i Syria å gjøre den samme operasjonen, sånn at flere syriske barn skal få den behandlingen. Og da blir vi sånn, ja, da begynner vi nesten å grine hele utmarkedsdagen hjemme også. Jeg klapper for, da kan du spørre Sara nå. Ja. Spørsmålet kommer her. Si hva det heter. Vær så god. Nora Gullestad heter jeg, styreleder for Norsk Penn avdeling Vestlandet. Heldigvis er historien full av mange profesjonelle mennesker. Ikke nødvendigvis profesjonelle journalister. En eller annen gang i livet, når du har en karriere enten som lærer, du trenger ikke å være journalist og jobbe i en krigssone. Om du er lærer i ditt land, om du er journalist ute, eller du har en annen jobb som berører kontakt med andre mennesker. Selv om du er veldig profesjonell ellers, men en eller annen gang i løpet av din karriere vil du møte minst ett menneske. Og det mennesket kan være barn, 15 år. Det gjør jo saken mye mer komplisert i forhold til hva slags handlingsalternativ du skal hjelpe vedkommende med når du blir spurt om å hjelpe. Men heldigvis er historien full av profesjonelle mennesker, sant? Soldater som ser en annen vei når en flyktning prøver å hoppe over gjerdet, eller jøder som blir ikke utlevert, eller bare en lærer som sier: vet du hva? Du og jeg, vi kan faktisk ta en kopp kaffe ute. Det går helt fint, men bare du og jeg, en eller annen gang i løpet av livet, kan jeg gjøre dette her for noen uten å bli stemplet uprofesjonell lærer eller journalist. Det skuffer meg, Harald. Dessverre, det må jeg si, for dette er en personlig historie. For 20 år siden vandret jeg i gatene i Midtøsten som flyktning. Min advokat, som også var i FN, diplomat, han tok meg med hjem. Jeg tror ikke han gjorde det med mange andre. Jeg tror ikke det han gjorde det før, eller kanskje han ikke gjorde det senere. Men en eller annen gang i løpet av sin karriere bestemte denne mannen seg for å ta med seg en ung jente i et muslimsk land hjem. For ellers ville jeg kanskje han forestilte seg at jeg ville blitt utsatt for seksuell trakassering, kanskje blitt voldtatt, kanskje aldri ville kommet fram. Så en eller annen gang kan vi tillate oss det uten å si med en gang eller dømme han var på feil side. For det er jo akkurat det Fredrik sier. Forstå kompleksiteten i dette her, når du faktisk ser inn i øynene til et lite barn som ber om hjelp. Ikke en voksen mann som, eller mange voksne menn som også kanskje du, dere andre møter, ikke sant? Jeg møter også, jeg får akkurat det samme spørsmålet når jeg er på ferie i Tyrkia. Hvordan kan jeg komme til Norge? Jeg bare sier pff. Sant? Så jeg tror en eller annen gang i løpet av din karriere i møte med mennesker kan du tillate deg å gjøre det uten å bli stemplet som uprofesjonell. Det må være lov. Ja, takk. Andre som har spørsmål eller kommentarer? Hei, jeg heter Anne Filot, og jeg
har vært utenriksjournalist i flere år enn jeg orker å tenke på. Og er også da leder i PENs medieutvalg. Men jeg lærte av en dansk kollega for mange, mange år siden. Hold huet kaldt og hjertet varmt. Og det har jeg levd etter siden. Og det er masse dilemmaer du kommer opp i som utenriksjournalist. Jeg traff vel deg, Harald, under første Gulfkrig. Og, men så opplevde jeg noe rart. Da jeg gikk av i NRK, så meldte jeg meg som frivillig flyktningarbeider i Hellas. Og tok imot flyktninger som kom. Det var i januar, februar, mars i 2016. Det var den gangen de kom hele tiden, absolutt hele tiden, og det ikke var inngått noe avtale med Tyrkia. Og da opplevde jeg at jeg mistet et filter. Fordi at, akkurat som Sissel sier, hvilket bilde skal jeg ta nå, hvordan skal jeg gjøre det, og jeg har deadline om en time. Det er masse ting du må tenke på, og det var plutselig ikke der. Da jeg var hjelpearbeider, eller jobbet for Dråpen i Havet, og bestemte meg for å gjøre en innsats der. Men jeg tenker at, de historiene vi kan fortelle fra sånne situasjoner er ekstremt viktige. Jeg mener at, ok, så har du hatt noen opplevelser i Gaza hvor du har opplevd at ingenting nytter. Mens jeg tror jo på, og det tror jeg sterkt på, at det vi gjør og de historiene vi formidler er viktige. De er kjempeviktige. Og da må du kanskje la noen andre hensyn gå, og jeg synes ikke det er uprofesjonelt når Harald sier at det kunne ikke jeg gjort. Men så tenker jeg, hvis du skal gjøre som Fredrik Ønnevald, hvem skal du velge? Altså, du er jo der ute, det er jo alle har jo behov for din hjelp. Og det er små unger som griner, og det er kvinner som har gått gjennom snøen i Afghanistan og er helt oppskåret på bena og har fem barn. Og hvem skal du velge? Jeg tenker det blir et forferdelig dilemma, altså. Takk, Anette. Hva var det her? Hallo, jeg heter Remi. Først og fremst, det var veldig rørende å høre på hva dere har fått til. Og det gir meg også tro på kraft bak ordjournalistikk. Personlig så ser ikke jeg på nyheter lenger, for jeg føler selv at det er destruktivt for meg å følge med på. Det hjelper ikke meg så mye. Men når jeg hører på dere nå, så får jeg et personlig forhold til det mer på hva dere gjør, i stedet for å bli slik blasert som kanskje flere kjenner seg igjen i. Og så har jeg et litt provoserende spørsmål, kanskje, til dere journalister, med at jeg innbiller meg at hvis jeg kunne fått sett bilder direkte, kanskje fra en drone, usensurert, umediert, ikke komme fra en tredje person, så kunne jeg fått et bedre personlig forhold til det. En kanskje en annen følelse enn at andre skal representere noen historie på en måte da. Så hva tenker dere det har litt i forhold til å få en slagkraft, handlekraft hjemme i Norge hvor vi lever våre veldig komfortable liv som vi ikke trenger å få en... Jeg skjønner ikke hva dere rapporterer om. Ikke vet jeg noe særlig om konflikten, det er abstrakt, fjernt fra meg, hvorfor skal jeg ta stilling? Jeg må gjøre masse research og historie hvis jeg virkelig skal forstå hva dere mener. Men jeg bryr meg, for jeg har drevet med humanitært arbeid selv, så kan dere fortelle litt noe om journalistens rolle. Det er kanskje litt annen debatt dette her, så jeg beklager, men litt tanker rundt det, det hadde jeg satt pris på. Ellers så er det er veldig... veldig rørt av dere drømmer. Jeg tror jo at vi ofte rapporterer alt for negativt, og jeg tror at særlig den unge generasjonen, de er lei av, for eksempel, jeg kan snakke for NRK da, at alt er, altså det er så mye dårlige nyheter, så jeg er veldig tilhenger av det som heter positive nyheter, at hvis jeg skal lage en sak om et problem, så velger jeg en som er løsningsorientert.
løsningsorientert, forferdelig ord. Jeg prøver å finne en helt da. En som, for eksempel når jeg skulle lage en sak om alle flyktningene som er i Tyrkia, det bor jo veldig mange, altså 3-4 millioner flyktninger i Tyrkia, så valgte jeg en tyrkisk kvinne som hjelper syriske flyktninger sånn at ikke de skal bli utstøtt, og da barna skal bli radikalisert og bli farlige naboer for tyrkere. Så jeg prøver å finne positive innganger for å engasjere folk, også for å ha litt lys i sakene, litt konstruktiv journalistikk, og så prøver jeg å lage ikke bare om elendighet, men også saker om kultur, men det er en annen sikt. Men jeg tror jo at det er viktig at hvis du bare hadde hatt en drone over en flyktingleir, så hadde du jo bare sett masse folk som gikk rundt omkring og hentet vann og hentet mat og spiste, og mannfolk som sitter og spiller spill, og folk som bare sitter og venter og venter og venter på at noe skal skje. Mens hvis det er journalister der, så stiller vi oss spørsmål. Hvor kommer du fra? Hvor har du lyst til å dra? Hva har du opplevd? Så vi prøver jo å sette det i et perspektiv. Det viktigste for meg er jo at leser og lytter og serier hos NRK møter mennesker gjennom meg. Så vil jeg prøve å formidle så godt jeg kan, og plukke ut de sakene jeg synes er viktige. Og det er egentlig bare det jeg kan si. Forresten, Dråpen i havet. Jeg spurte sjefen min om jeg fikk lov til å bruke en ferieuke til å dra sammen nettopp på Dråpen i havet. For å hjelpe flyktninger, men det fikk jeg ikke lov til. Jeg skulle være uten filter. Jeg kan bare ta kort, for jeg tenker at det er viktig. Altså, vi merker at med vår tilstedeværelse i verden og de konfliktene vi velger å dekke, så er det jo, så økes interessen for det hjemme. Og med den, altså, det er viktig for oss å forsøke å forstå og bringe den forståelsen videre til våre seere og våre lesere. Det er veldig viktig for oss også. Og da må vi være til stede. Men jeg forstår for så vidt spørsmålet ditt, Remi, fordi når jeg tar et bilde, så får du en subjektiv sannhet. Jeg velger inn elementer, jeg velger bort elementer. Og jeg prøver å fortelle denne historien med et enkelt bilde eller flere bilder, utifra den sannheten jeg ser til stede. Så det du får fra journalister, fra fotografer, enten det er i printmedia eller TV, det vil jo aldri være en helt objektiv sannhet, uansett. Men samtidig, hvis du skulle hatt helt ufiltrerte bilder fra en del av disse konfliktene, så ville ikke det vært mulig å trykke eller sende på TV. Det moderne våpen gjør med en menneskekropp, det er rett og slett så forferdelig at det kan ikke presenteres, i hvert fall ikke i en printavis. Du kan bruke noe sterkere bilder, noe sterkere virkemidler på nettet, ved å legge det inn i en billedspesial med en advarsel på forhånd om at her kommer det veldig grafisk materiale. Men en helt ufiltrert virkelighet, uten at den er satt i en kontekst, det tror jeg bare ville virket forrående, og nærmest, innimellom nærmet seg ren voldspornografi, rett og slett. Tusen takk for at jeg hjelper meg å forstå mye bedre. Jeg synes det Henden snakker om nå, her, hvordan det lages utsnitt, det komponeres, og Vonn forteller at det er nettopp det hun gjør, hun komponerer, og det lykkes. De fleste mennesker reagerer, heldigvis. Det skjer noe. Bare for å ta et siste, eller et ikonisk bilde, vant til Pulitzerpris, også fra Sudan, 5 år tidligere enn Henden var der. Kevin Carters bilde av den sultne jenta, som vi ikke vet hvordan det gikk med, men med gribben i bakgrunnen. Han komponerte et bilde. Han brukte 20 minutter på å komponere det bildet, mens denne jenta prøver å komme seg fram til et senter hvor hun kan få mat. Og vi vet ikke hvordan det gikk. Han tok livet av seg i ettertid, fordi han ble kritisert for ikke å ha sluppet kamera og hjulpet til med en gang. Henden forteller at han hjalp da
da han så et såret menneske i en situasjon hvor han var til stede. Og det skulle bare mangle. Så spørsmålet blir, når slipper vi kamera, når slipper vi mikrofonen, når slipper vi journalistblokken og griper inn? Fredrik i reportasjen spør, skulle jeg ha gjort det hvis jeg var med i gummibåten og gutten falt over bord, eller skulle han bare fortsette å filme? Selvfølgelig skulle han ha lagt til side kamera, til og med hoppet uti og redde gutten. Det skulle bare mangle. Så spørsmålet blir, hvor er skjæringspunktet? Og det er ikke alltid lett å finne ut hvor det skjæringspunktet går. Og noen ganger er det nødvendig å ha på seg det filtret som Sissel Wold forteller om, for å kunne gjøre jobben, og så grine etterpå. Og så skal dere vite at det fungerer. Reportasjene til Aftenposten fra Al-Hol har fungert. Nå er faktisk Erna der at jo, vi må i hvert fall få hjem de foreldreløse barna. Og dette er altså noen måneders hardt arbeid for flere journalister i den flyktningeleiren, og det har berørt mennesker, så det virker. Takk skal dere ha. Nei, der er det ikke noe fasit. Det er veldig situasjonsbetinget. Men altså, det man uansett ikke gjør, det er å stå med et kamera i hendene og se et menneske blø ut og dør foran deg mens du fotograferer, hvis du har ferdigheter eller kunnskaper til å hjelpe. Det er for meg fullstendig åpenbart. Og jeg mener at nærmest at hvis vi ikke, i tillegg til å være reportere, som jeg snakket om før, først og fremst er der også som et medmenneske, så har vi ikke noe særlig der å gjøre. Og så skal det sies at det er ulike motiver blant journalistene for å dekke disse konfliktene. Det ble sagt etter Vietnamkrigen at det er to yrkesgrupper som trenger en krig for å fremme sin egen karriere. Det er generaler, og det er krigsfotografer. Og det er et snev av sannhet i det. Det er bare å innse at jeg har en mye enklere jobb når det gjelder å ta gode, dramatiske bilder enn det en fotograf som jobber i Norge gjør. Og det er mange unge fotografer, freelancere, som drar ut spesielt i lett tilgjengelige konflikter, sånn som Makedonia i 1999, når hele den albanske befolkningen ble jaget fra Kosovo. Så var det en uhorvelig mengde med unge fotografer som prøvde å skape seg en karriere der og da. Så det er blandede motiver blant de som faktisk er ute. Og så var det spørsmål i sted om man blir kynisk. Og ja, jeg har truffet folk som virkelig er kynisk. Ganske tidlig i min karriere, under den korte krigen i Slovenia, i 1991, så kommer vi på mellom grensen mellom Kroatia og Slovenia med to utskutte pansrede personellkjøretøy. Inne i det ene så ligger det en ung gutt, 17-18 år. Jeg klatrer opp på kjøretøyet og ser ned gjennom takluken. Han ligger med armene i kors. Og alt under der er bare helt ødelagt. Det bare velter ut, rett og slett. Og jeg blir så overveldet at jeg bare tar bildet rett ned, som ikke hadde noen journalistisk verdi i det hele tatt. Og i tillegg så sendte jeg det bildet igjen. Og jeg fikk jo en overhøvling av den gang bildesjef av Beverfjord, som ikke var sann, hvilket var helt korrekt av han å gjøre. Men mens vi er der, og det kommer hjelpepersonell som prøver å ta denne døde unge gutten ut av det kjøretøyet, så kommer det en ny bil med journalister. Og en kvinnelig fotograf, uten at kjønnet har noe å si i denne sammenhengen, som da bryter inn i arbeidet fordi hun kommer så sent at hun ikke har fått de bildene hun trenger, og ber hjelpemannskapene legge kroppen ned igjen og komme seg vekk inntil hun har fått tatt bildene.
Og da det liksom, da det jo over en grense som for meg ikke er sann, rett og slett. Og igjen, den medmenneskeligheten er veldig viktig å ha, og ofte, som Sissel sier, du har dårlig samvittighet hele tiden, og ofte, av og til kan du ha dårlig samvittighet bare på grunn av din egen blotte tilstedeværelse. Jeg husker et av de første offrene jeg fotograferte i krigen i Gaza i 2014, var en 4 år gammel jente som var drept sammen med sin onkel og sin far i Rafa. Og når jeg så henne inne på likhuset, så fikk jeg umiddelbart flashbacks til en annen 4 år gammel jente, Rihanna Bahin, som jeg fotograferte 2 år tidligere, mens våpenhvileforhandlingene pågikk, ble inndrept. Fullstendig meningsløst. Og det første offeret jeg fotograferer 2 år etter, altså, det var en politisk løsning til, det er ingenting som hjelper der nede, det er også en 4 år gammel jente. Men så har palestinerne et form for rituale. De mannlige familiemedlemmene henter de døde kroppene på likhuset etter at de er stelt. Deretter så blir de kjørt til familiens hjem, der kvinnene sitter og venter, for at de også skal få tatt farvel med sine døde. Dette var en fattig familie med et veldig beskjedent hjem, med en stor familie. Og det brøt nærmest ut håndgemeng mellom enkelte av mennene der, for å komme i nærheten av de døde kroppene når de lå på gulvet. Og situasjonen ble slett ikke bedre av at det var så mange fotografer, og delvis også journalister, til stede som nærmest kjempet om plassen de også. Og det endte med at lille Sara, som hun vet, ble ført til graven uten at moren fikk tatt et siste farvel med sin døde datter. Så det var med fryktelig tunge følelser jeg dro opp igjen til Gaza by fra Rafa den ettermiddagen. Med dårlig samvittighet og med tanke som at med hvilken rett bryter vi av og til inn i menneskers liv når de er som mest sårbare. Når de befinner seg følelsesmessig helt i periferien av hva et menneske er konstruert for å tåle. Så vår blotte tilstedeværelse kan av og til påvirke situasjonen og gjøre vondt verre. Og det er da du må ha det filteret og klare å ta det til seg, kjenne på følelsene, men likevel klare å kompartmentalisere det, rett og slett, for å kunne orke å gjøre jobben og kunne orke å dra ut igjen år etter år etter år. Takk. Vi nærmer oss slutten. Vi tar et par spørsmål til, og så... Kjersti og Asie. Tusen takk for en usedvanlig klok samtale. Jeg synes dere på ulikt vis forteller hvor vanskelig dette er, og at det faktisk tilhører en del av verden. Er mikrofonen på? Ja, den er på, men jeg kanskje ikke snakker inn. Hører du bedre enn det? Ja. At dere belyser... Det er ikke finnes ikke noe klare svar på dette. Det er jo bare veldig, veldig vanskelig. Men jeg tenkte jeg skulle... Harald, du sa veldig tidlig dette med at det var viktig å ikke gjøre noe som er ulovlig. Og det vi er opptatt av er jo selvfølgelig at journalister i stadig større grad også blir offre i kriger og konflikter. Og ved å ikke gjøre oppgaven sin, eller å gjøre seg selv laglig til forhugg, så gjør man jo også andre kolleger sårbare, antar jeg. Og gjør det vanskelig for andre journalister å legitimere sin tilstedeværelse i konflikter. Og så lurer jeg bare på, siden dere har vært i felten så lenge, hvilken grad dere nå også merker det, om det er en endret holdning til journalister i konflikter, anført av land som jo ikke lenger er så pressefri og som stadig angriper journalister, synes jeg. Ja, nei, jeg merket en stor forskjell da jeg dekket den i den arabiske våren, fordi at i Kairo, hvor det kokte, virkelig kokte, og først var det noen dager med enorm glede, og plutselig så snudde hele stemningen seg, og da sa Mubarak, eller hvem det var, sa at det er journalistene som står bak alle disse problemene som kommer med den arabiske våren og revolusjonen, og plutselig så var vi
så var vi målskiven, og da ble det helt umulig å gå ute, fordi folk drev og angrep oss og kastet stein på oss og kjøppel og som antastet oss, og det var helt merkelig, fordi de første dagene så ble vi omfavnet, og alle ville stille opp til intervju, og alt var bare helt fantastisk, fordi man trodde at nå kom det en ny vår, og bare i løpet av noen timer så var alt det snudd helt på hodet. Og så er det også i Tyrkia for eksempel, som dere PEN gjør en veldig bra og viktig jobb med, så er det jo også sånn at Erdogan sier stadig at journalister er en del av problemet her. Det er foreign powers, de er her for å liksom destabilisere Tyrkia. Og det merker jeg ofte, og dette har jo ikke noe med altså disse etiske problemene å gjøre, men det at det å være journalist er negativt, og at folk unngår deg, det er på en måte veldig annerledes å jobbe i Tyrkia enn noe annet sted jeg har jobbet. Men det som Harald snakker om, når du kommer liksom invaderende inn, så er det noen vil veldig gjerne ha dekket alt som skjer. Og når det gjelder Gaza, så tror jeg at mange i Gaza er utrolig lei journalister, for de ser at det fører ikke til noe. Det blir bare verre og verre der, så hvorfor skal vi snakke med journalister? Og så er det andre igjen som mener at det er veldig viktig å snakke med oss, og det kommer veldig an på hvor man er. I flyktningleirer i Syria og Irak nå, noen flyktningleirer er det veldig vanskelig å få komme inn i. Andre er det helt åpen dør, det er bare å komme inn og gjøre hva du vil, fordi at de tror at det er viktig at journalister kommer, mens andre steder er det vanskelig. Og så tror jeg at syriske myndigheter, altså de kurdiske myndighetene, det er jo kurderne som sitter med alle IS-folkene. De har virkelig annet å bruke pengene på, men de har alle disse folkene både i fengsel og flyktningleire. Men der var det jo interesse for å slippe inn journalister og intervjue disse IS-folkene, fordi at da tenkte de at de sendte meldinger hjem til landene, og så kunne landene komme og hente sine fremmedkrigere. Men så en fikseren som jeg jobbet med nå sist i Nord-Irak, han er i Syria nå, sammen med to britiske journalister, og de lurte på om de fikk komme inn i en leir, og de leter etter britiske IS-krigere. Og da sa jeg sånn halvveis på fleip, men også tror jeg at det er kanskje det de tenker, ok, dere skal få treffe dem og bare ta dem med dere. Og så apropos den debatten vi har, om å ta med seg folk, ta dem med dere. Jeg tror nok altså den delvise beskyttelsen vi hadde som pressefolk for 30 år siden, den finnes ikke lenger. Og det tror jeg delvis begynte å snu under krigene på Balkan på 1990-tallet. Der pressefolket delvis ble et mål i seg selv. Og vi ser jo hvordan det har gått nå de senere årene med spesielt disse islamistiske gruppene som ser på oss som en ren handelsvare. De får en dollartegn i øynene med en gang de ser en vestlig journalist eller hjelpearbeider, enkelt av de. Men det jeg var inne på i sted, det å holde seg innenfor loven, det gjelder jo egentlig all oppførsel i krig. Vi er jo også beskyttet i Genève-konvensjonene. Men det betyr at vi må følge noen regler i forhold til det. At vi er non-combatants, vi deltar ikke i konflikten, vi er upartiske i konflikten. Det betyr for eksempel at den eneste beskyttelsen vi har når vi kommer til en veisperring, det er at vi faktisk kan legitimere oss som journalister. Et par eksempler. Etter 9-11 så var jeg flere måneder i Peshawar i Pakistan. Og han fikseren vi hadde der nede, Shuat Ali Khan, som jobbet for Frontier Post den gangen, han hadde jo jobbet i dette området over lengre tid. Etter 14 dager oppdaget jeg at han hadde kjørt med en pistol under passasjersetet foran.
Og det var nummeret før han fikk sparken. Han er i dag en nær venn, men det var rett før. Så en av de tingene jeg alltid gjør når jeg drar ut eller inn i disse konfliktområdene, det er å sjekke bilen, hvis det er en fikser jeg ikke kjenner eller stoler på. Så det at vi følger en del av disse spillereglene som tross alt ligger der, det er den eneste beskyttelsen vi faktisk har ute i disse områdene. Og risikoen også øke for journalist hets, da, så er det jo, altså det er ikke bare risikoområder vi opplever det for tiden. Altså du på Trump rally, så blir jo journalistene sluset ut før publikum for å hindre, altså for at de ikke skal få rett og slett bank. Ja. Det var kanskje en god innledning til neste tema. Siste spørsmål, Thomas. Ja, hva er det spørsmålet? Og som generalsekretær i Norsk Pen, så tar jeg meg friheten til å innlede siste spørsmål, for det går til Asia Amini. Hun er styremedlem i Norsk Pen, hun er journalist fra Iran, måtte flykte fra Iran, hals over hodet, kom til Norge som fribyforfatter på grunn av sin virksomhet i Iran. Og for å dekke spesielt hengninger, offentlige henrettelser og steilingsmetode av unge jenter under 18 år. Og jeg har egentlig, jeg synes det er litt sånn, jeg står ved siden av henne, så tenker jeg har innmari lyst til at Asi skal få si litt om det der med å være aktivist eller journalist. Er det en grei avslutning? Ja. Takk skal du ha, Hege. Og tusen takk. Det var veldig hyggelig å høre på dere alle, og så på Fredrik og hans viktige jobb. Jeg synes at det var veldig viktig. Til meg som i kanskje loppet av årene i Iran hørte fra mine kolleger som det er ikke din jobb å være å ha noen aksjon for å hjelpe mennesker som er saken. Men også jeg så i dag som det var ikke bare sak i Iran. Det er en internasjonal sak kanskje. For alle journalister som alle forventer dem som å gjøre bare beveger mellom grenser. Men spørsmålet er at hvem lager grenser? Hvem lager loven, reglene som dere nevnet på? Hvem lager dem? Hvem lager krigen? Og jeg synes at jeg er stolt av hva gjorde jeg? Fordi en gang jeg forlot ikke jobben, men de bestemte at jeg kan ikke fortsette kanskje videre. Og situasjonen ble sånn som jeg forlot jobben. Men uansett, det er viktig til meg at hva gjorde jeg var riktig. Og hvis jeg kom tilbake til før, kanskje gjentar jeg. Takk skal du ha for meg. Takk skal du ha. Det var en fin avslutning på en lang og fin samtale. Takk til Fredrik, som dessverre ikke hadde anledning. Jeg tror han deltar i mange sånne debattmøter i Sverige. Han hadde ikke tid hele året. Takk til dere for gode bidrag og refleksjoner. Og takk til publikum. Takk for det. Det är bra. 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 Det är bra.